Hvem har vel ikke fått i seg litt vel mye Red Bull på byen og ikke kom seg hjem? Vel, det ikke noe problemstilling lenger, for med Northugs GPS-løsning så kan også du finne veien hjem. Start bilen og trykk på start. Resten fiksen, Petter. Skal vi se. Hvor har vi gjort det av de nøklene? Kjør rett frem. Kjør rett over. Rundkjøringa om 50 meter. Parker biler i autovernet om 10 meter. Ta av setebeltet og løp hjem. Cirka 200 meter. Gjør som jeg. Finn veien hjem med Northugs GPS-løsning. Den selges på alle nattklubber i Trondheim sentrum.